Så, men politiet sitter på et godt hendelsesforløp. Hvilken nasjonalitet var det for? Har dere kontroll på gjerningsvåpen? Vi er i søk i området etter sporet. Det inngår i tekniske undersøkelser. For å stille et spørsmål som ble stilt bak her, hvilken nasjonalitet er gjerningsmannen? Hvilke kommenterer? Er han kjent av politi fra tidligere? Det har jeg ingen kommentar til. De som er skadd, har de en flerkulturell opprinnelse? Det har jeg heller ingen kommentar til, og det vet jeg ikke. Hørte han noe før skytingen? Var. Er det noen grunn til å tro at dette var rasistisk motivert? Jeg har ingen opplysninger om det her, per nå. Hvordan vil du beskrive pågrepelsen som skjedde av personen like nede for her? Ja, jeg var ikke på stedet her nede, men jeg overvær den litt fra avstand, og det er jo klart, mitt inntrykk av det var at den foregikk med, ja, det var litt dramatisk, kunne virke dramatisk for utenforstående, men politiet hadde kontroll på situasjonen. Men har dere grunn til å tro at dette her var tilfeldig, eller at det var noe som var en relasjon mellom disse gjerningsmenn og skutte? Per nå, så vi har noen hypoteser. Jeg velger ikke å gå ut med noe med det her nå.